Hallo alle sammen, og velkommen til en ny serie jeg skal begynne på akkurat nå. Den heter, ja da, selvfølgelig, Call of Duty Modern Warfare, Modern Warfare 3, med veldig videre norsk aksang. Neida, den heter Call of Duty Modern Warfare 3, multiplayer med mango, regner jeg med. Ja, det er nok, ja, det er det den heter. Den heter Modern Warfare 3 multiplayer med mango. Og dette er episode 1, hvor... Per episode så regner jeg med vi skal spille en runde med enten Team Deathmatch, Kill Confirmed, Mercenary, hva enn dere velger. Så når jeg gjør ferdig denne episoden her, da begynner jeg på Team Deathmatch, og så sier dere i kommentarfeltet noe annet enn Team Deathmatch. Hva som helst annet enn Team Deathmatch. Fordi det har jeg spilt allerede. Så har jeg sånn liste da, som på slutten av hver episode så skal jeg lage sånn, legge til en sånn animasjon, som... Takker av på en liste hvor mange vi har da. Ja. Eller nei, forresten det skal jeg ikke. Jeg skal bare legge til en liste over ting dere kan si jeg. Ja, samme det. I hvert fall, denne gangen begynner vi med Team Deathmatch. Jeg har som dere sett spilt litt. Rank 35. Med min mini-tank. Og norsk flagg. Selvfølgelig. Oi. Nei. Oi. PSI. Nice, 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 nice. Og Pepsi. Det ser ut som Pepsi. Jeg vet at det er Korea, men det ser ut som Pepsi. Flaming Eye. PSI. Ah, nei, det er en klan, ja. Ja, dere har nok ikke tid til å se på... Ja, se på klasene mine. Men, hva annet kan jeg si, ja? Det er ikke så bra. Jeg har to Assault Rifle-klasser. Ingen Submachine Guns, for jeg liker ikke Submachine Guns. Jeg liker en av dem, men den er ikke sånn... Den er ikke kjempebra. Det er en PP90M1. Ja, eller dere kan se her. Her. En sånn class, en sånn, det er den jeg bruker mest. Nei, den bruker jeg mest, så har jeg en LMG-klasse, en shotgun og en sniper. Denne gangen skal jeg prøve å gå sniper. Jeg suger til det, men det er lov å prøve noe nytt, er det ikke? Se bare. Keep going at me. Come at me, bro. I'm not gonna kill you just yet. Skal bare stønne han duden der. Sånn, vet du. Jeg visste at det var en død som kom opp der, altså. Bare visste det. Nå, han sto. Det var der han duden sto, ja. Er det noen folk oppe der, eller? Ser ut til at du har den. Du har den under sånn temmelig god kontroll. Ser ut til. Å fy. Sånn, vet du. Så skal jeg bare kovre den korridoren her. Så skal jeg la dere ta dere av all den litt blodige drepinga. Den som jeg ikke egentlig har sånn... Er sånn kjempeentusiastisk til. Det var ikke det jeg mente å gjøre. Det jeg mente å gjøre var å bytte til den gunneren her. Sånn at jeg kan gå, like... Fush! Grenade, bitches. Keep going. 2 kills, 3 deaths. Det er ikke verste, altså. Det er ikke verste koden min, for å si sånn. Oh, nice. Stønner noen. Sånn, vet du. Stønner noen. Ja, det ble jeg sist. Se. Nei, han var der, ja. Hva er det som skjer, man? Vi samler oss alle opp på toppen her. Det er det som skjer, ja. Det er det som er inne nå, vet du. Fytti faen. Ok, nå skal vi nå må vi roe ned tissen her, altså. Og for å roe ned tissen ordentlig godt, så må man gjøre sånn. Så bare sjekke at det ikke er noe på... Jo, der var det noen. Og han duden der tok to... Han tok oss begge med headshot, så jeg... Vet ikke, men jeg... Regner med det er en eller annen dude som... Er passet god til å cheate... Til å hacke det spillet her. Fordi han fikk sånn type...
alt to headshots, liksom. Han fikk to spraying headshots, så der ble jeg truffet av en Predator missile, og dette spillet her blir skikkelig interessant. Oh god, jeg trodde det var... Åh, oh, airdrop trap. Skal jeg bare ikke plukke den opp. Wish! Stunt two guys, og så klarte han å drepe meg, what the fuck? Så der skal jeg se hvordan han fikk til, altså. Han fikk sånn stun i trynet, og så får jeg se. Ja, de... Nei, de er ferdige nå. Ikke noe folk innpå der. Jo da. Kom igjen da. Der ja. Semtex. Ok, vent litt, pass på. Bare skyte alt på meg. Shoot everything that moves, og så kommer den seg bak deg. Come on. Yay, det er eneste dumme den gunneren her. Den er skikkelig god sånn overall. Men når du faktisk skal skyte noen, sånn type de er nærme deg og du vil skyte, faktisk skyte noen, så er den ikke den beste, for å si sånn. Nei vel. What the hell? Ok, det der lagget. Så der. Se på det der, da. Se på det der, da, duden. Se på det der, da. Se på det der, da. Det der er sånn akkurat god lag. Wish. I don't like you, helicopter. I'm gonna kill you and your family. Ah. Ja, ja. Sånn kan det gå, gutta. Nå regner med at alle episodene blir sånn cirka så lange som det her. Og vi håper jo at selvfølgelig at alle episodene er godt fylt med campere og dårlige KD ratios og ingen killstreaks og alt mulig rart. Ja da. Neida. Jeg håper vel egentlig... jeg fikk echoscope. Åh, på den, ja. Det var nice. Det er faktisk skikkelig digg. Da skal jeg bare skifte den klassen. Bare... hush. Akog. For det er skikkelig digg. Sånn, nei, men jeg håper at jeg blir bedre etter hvert da. For jeg tok å, jeg håper jo at dette her er underholdende. Det er ikke de beste. Det er ikke det beste gameplayet jeg har sett, for å si det sånn. Jeg skal ikke begynne å skryte av hvor bra jeg har klart det før i tida, altså. Jeg har, skal bare si at jeg har klart en KD ratio på 3, altså. Nei, nei, vent da, nei, det var ikke, faktisk ikke 3. Det var 2,7. Men det var i Black Ops, det her, jeg vet det. Jupp, ok, anyways, Mango ut.